Eventyret begynner her i Telemark. Og du bestemmer Hørvegen gjeng. Kjenn at det kiler i magen når du kaster deg ut i nye opplevelser. Finn roen i naturen. Eller kjenn adrenalinet pumpe. Fang øyeblikk av tilstedeværelse. Eller test dine egne grenser. Her kan du nyte friheten i full fart. Og skape magiske minner sammen.